President, finansministeren har gitt en interessant manuduksjon om forholdet mellom kapitalen og arbeidskraften fra 1880-årene og fremover. Og etter hans syn så endte dette da på 70-80-tallet med reglene om medbestemmelse i aksjeloven og så videre. Men president, vi er i 2010. Den kraften som satt i folks hender i den tiden som Sigbjørn Johnsen beskriver, den sitter nå i folks hoder. Og det er noe ganske annet. Og nettopp derfor så er dette et veldig viktig forslag. Og det er underlig å høre at finansministeren sier at eierskap ikke gir virkelig innflytelse, men at det bare er medbestemmelsen gjennom annen lovgivning som gir det, mens han samtidig mener at dette er positivt for det folk yter i bedriftene. Jeg aner, president, at man her har vanskeligheter med å finne gode nok argumenter for at dette ikke skulle være et positivt forslag. Jeg må også si til dette som nevnes i brevet fra finansministeren til komiteen, om at dette er administrativt vanskelig. Det er jo slett ikke, president. Det er akkurat like administrativt vanskelig som den ordningen man har i dag. Og det er ikke noe mer administrativt vanskelig for skatteetaten enn alle bilordningene, enn alle telefonordningene, enn alle ordningene som representantene i denne salen må forholde seg til hver eneste gang de har vært ute og reist. Slett ikke noe vanskeligere. Og så havner man da på en diskusjon om brede skattegrunnlag og så videre. Og hvis det var så viktig, så burde man jo egentlig foreslå å fjerne hele ordningen. Så bare et par ord til SVs representant, president, som snakker om politisk ryggrad fra Høyre i forhold til ikke å uthule det som var i skatteforliket. Og i den forbindelsen så er han faktisk så fri at han begynner å snakke om forskjeller og om fattigdom. Altså snakker man om politisk ryggrad i denne sal og om fattigdom etter å ha sittet i regjering i 5 år, det synes jeg man skal passe seg for, president. Så bare til representanten Lundteigen, som jeg egentlig oppfatter er enig med Høyre i at man bør ha dette medeierskapet. Han flykter inn i noe han kaller plikter i forbindelse med det å eie. Ja, men forslaget, president, ber bare om en vurdering. Hvis man ville, som medlem av et av regjeringspartiene, kunne man utmerket godt påvirke at det for eksempel kom opp bindingstider i et forslag som kom til Stortinget, men det konstaterer jeg at det kommer ikke.